Hei. Hei. Hva betyr det for kronprinsparet å delta på Redd Barnas fredsfest? Det var utrolig hyggelig, og de er så flinke, de som er programledere og jobber med dette her. Det var et veldig fint arrangement. Det var en fin start på dagen, det var det. Veldig fint. Takk skal du ha. Ha det bra.